Ja, Runar Espejord, en populær mann inn til Osson etter 16. mai, slag om Nord-Norge. Hvordan oppsummerer du kampen mot gamle lagkamerater i Tromsø? Jeg står her ganske skuffet, egentlig. Og, ja, nei, vi er alt for mye rusk i dag, og vi kommer aldri inn i noe rytme eller noe, finner noe glis som ja, nei, gjør at ting går litt av seg selv på en måte. Det er ikke helt en Bodø Glimt-rytmen i dag. Og nei, gir bort ballen alt for enkelt, alt for mange ganger. Vi blir for utålmodige, rett og slett. Ja, det er prestasjonen som skuffer deg i dag, da? Ja, egentlig. Det er fint at vi fikk oss et mål på slutten og berga en uavgjort, men det var en prestasjon i sin helhet som er utrolig skuffende. Ja, hvor viktig er det at Jorm Vuka får den i mål, den der som gjør at det blir poengdeling i stedet for et 0-1-tap mot erkerivalen i Tromsø? Ja, det er jo viktig sånn, ja, både for at det ikke, altså det å skulle tape den 16. mai-kampen det er jo blytungt, og spesielt med de rammen som var i dag med fullsatt Aspmyra, og så er det jo utrolig skuffende at vi ikke leverer bedre enn det vi gjør ut på her, men i hvert fall ok at vi ikke taper. Så vi snakker mye om prestasjon og sånt, men det er greit å ikke tape fotballkampen for det. Hvis jeg er veldig streng, så er det nesten 90 minutter i dag før dere skal på første målsjansen. Få sjanser mot Lillestrøm, nesten ingen i cupfinalen mot Molde, få borte mot Viking. Så nesten fire kamper på rad, men ja, kan man kalle telle målsjansene på ei hand. Hvordan er det å spille spiss når det produseres så lite sjanser foran mål? Nei, jeg ligger der og lukter og venter på muligheten. For det er litt sånn, når man først dukker opp, så må man faen være klar. Og det handler jo om å være tålmodig, men det er ikke noe tvil om at vi plages litt med å bryte den siste linja, rett og slett, og komme i de posisjonene hvor mulighetene oppstår. Plukker smått poeng da, tar et par til poeng på hjemmebane nå, fortsatt uten tap her på Aspmyra, tre overgjort, en seier. Glimt er på sjetteplass med der oppe fortsatt, eller tenker du at det handler om å få prestasjonen opp og gå nå, eller? Ja, nei, vi har noen viktigere ting enn tabellen å tenke på, sånn sett. Først må vi sørge for at vi får ting til å funke og kan begynne å spille underholdende fotball igjen. Det tenker jeg er første pri. Så får nå tabellen være en konsekvens av prestasjonene vi leverer. Poengene kommer etter hvert. Hvis prestasjonen kommer seg, så vil poengene helt sikkert komme. Satser vi på det, så håper vi på en fin feiring i morgen. Det gjør vi.